Perfekt. Moment mal. Nå er det endelig i orden. Det var sånn dødmannsknapp ut og inn med en plugg, og så... Da vil det forhåpentligvis være i orden, ja. Ja. Men i dag så er det altså tydeligvis da bare siste timen som kommer med. Så vi får ta en repetisjon nå av det vi har gjort fra to første timer, slik at det kommer med litt grann på... Ja. For da har jeg kjørt så mye borti, jeg vet ikke. Nei. Ja, det som blir begynt med, så er om du klarer å skrive ned formulene på korrekt måte. Ja. Så du får jo være med det. Jeg forstår ja. Veldig godt hva som skjer og sånt, ja. Du kan gjøre Excel og... Yes. Jeg har fått det selv det her og nå, men når du skal skrive ned formulene, så blir det... Ja, og da tar vi også det. Men da tror jeg vi vil ta det helt til slutt for å oppsummere. Modern vår, helt til slutt. Ja. Jeg tror faktisk at vi startet med en rask repetisjon av det vi har gjort, i og med at opptaket da tydeligvis sviktet seg to første timene. Det vi startet med var altså en problemstilling der vi hadde tre lager som skulle levere varer til fire kunder, og vi illustrerer et nettverksproblem ved hjelp av noder, sånn som dette her, altså lagrene, tilbudsnodene og etterspørselsnodene, og så greiner som angir da koblingene mellom nodene, som i dette tilfellet illustrerer muligheten for å transportere eller sende varer i nettverket. Så har vi oppgitt dataen våre. Enhetskostnaden, det koster 150 per enhet fra lager 1 til kunde 1, 250 fra lager 1 til kunde 2, og så videre. Så her har vi da kostnaden for hver grein. Og så har vi angitt behovet for hver kunde. Kunde 1 har behov for 150, kunde 2 har behov for 230, og så videre. Og så hadde vi da tilsvarende data for lagrene. Der var kapasiteten eller tilbudet 350 for lager 1, 300 for lager 2 og samme for lager 3. Og her skisserte vi det da når vi bytter ut kostnaden med mengde, så skal vi altså nå formulere problemet slik at vi skal finne de ukjente mengdene som skal sendes langs greinene i nettverket vårt, slik at vi nå tilfredsstiller behovet, altså alt som blir sendt til kunde 1. Her har vi nummerert nodene fortløpende, slik at node 1, 2 og 3 er da lager 1, 2 og 3, mens kunde 1, 2, 3 og 4 har fått nummer node 4, 5, 6 og 7, slik at vi ikke får kluss i nodenummereringen. Alle nodene har unike nummer. Og hvis vi nå summerer alt som kommer til kunde 1, altså node 4, det kommer da fra lager 1, 2 og 3, den summen må dekke behovet som den noden har, eller kunden har. Tilsvarende for node 5, 6 og 7, eller kunde 2, 3 og 4 da. Disse summene må dekke behovet. Og på samme måte så må lagrene, det som leveres ut fra et lager, til kunde 1, 2, 3 og 4, eller node 4, 5, 6 og 7 da, når vi nummererer på den måten. Summen av mengden her må være mindre eller lik kapasiteten eller tilbudet. Det var... med variablene våre. Og definerte vi da symbol. L for antall lager, det var 3. K var antall kunder, som var 4. Store L var mengden av lager, det ble da 1, 2 og 3. Og store K, mengden av kunder, så da ble L pluss 1, altså 3 pluss 1, det ble 4, 5, 6, og så L pluss K, som var 3 pluss 4, som da ble 7. Altså 4, 5, 6 og 7. Store G, mengden av greiner, altså alle greinene i nettverket. Her har vi den prinsippskissen som viser alle greinene.
alle pilene her, for å si det sånn, det den mengden av greiner. Så hadde vi brukt symbolet N for kapasiteten. Ni er da kapasiteten hos lager I. I element I store L, som var altså lagrene våre. DJ, det var demand, eller behovet hos kunde J. Og J er da element I K, altså kundene. CFT var da symbolet vi brukte for enhetskostnadene. Fra node F til node T. Og det gjelder for alle greinene eller, som gjelder I nettverket vårt. Så her da figuren listet ut med alle dataene våre. Node 1, 2 og 3, det var lagrene med kapasitet N1, 350, 300 og 300 for N2 og 3 da. Og L var da nodemengden for lagrene, 1, 2 og 3. Det er node 1, 2 og 3. Nodemengden for kundene var da 4, 5, 6 og 7. Der har vi de nodene. Og behovet, D4 var 150, som var behovet for kunde 1, kunde 2, 230, 160 for kunde 3 og 220 for kunde 4. Og her har vi listet opp alle kostnader langs alle greinene. C14 var 150, altså kostnaden fra node 1 til node 4, det vil si fra lager 1 til kunde 1. C15 blir kostnaden langs greinene fra node 1 til node 5, altså kunde 2 da, og så videre. Så her har vi listet opp alle dataene våre I prinsippskissa på den måten der. Det var den figuren der. Og så skrev vi opp, startet med å skrive opp målfunksjonen vår. Her har vi skrevet opp med symbol. Og det rett og slett bare pris ganger mengde, eller kostnad ganger mengde for alle greinene som I nettverket vårt. 150 ganger x14, som da mengden som sendes langs den greina. 250 ganger x15, som mengden som sendes langs den greina. Og 300 ganger x16, som mengden langs den greina der, og så videre. Så vi har altså listet opp alle kostnadene for alle greinene I nettverket, og summerer den kostnaden. Og det det som står med symbol her, at vi summerer kostnad ganger mengde for alle greinene I nettverket. Det kan vi også skrive på den måten der. At vi nå lar fra indeksen starte på 1 til 3 I vårt tilfelle, og til indeksen starte på 3 pluss 1, altså 4 til I alt 7. Så da vi starter med C14 ganger mengden 14, og så løper den her til, holder den fortsatt på 1, da blir den neste blir da 5 ganger x15 og så videre. Så vi får det som da står her. Først løper den innerste indeksen fra 3 til 7 når den lik 1. Så øker vi den til 2, og den løper fra 3 til 7, og så til slutt blir den 3, mens den løper fra 1 til 7. Da ser vi at vi først får disse her 4 her, så får vi 4 neste, og til slutt 4 siste. Når vi ser på den formen der. Og her den skrevet ut med symbol for lager 1, 2 og 3, eller vi kan se på det som kunde 1, kunde 2, kunde 3 og kunde 4. Så det mange måter å se dette her på. Og tilsvarende restriksjonene. For først har vi restriksjonene for lagrene. Jeg har tatt med dem. Og da summerer alt som går fra et lager. Til en kunde J. Det må dekke behovet for kunden. Så her da en restriksjon som ikke gjelder for lagrene, men for kundene. Altså at det som summeres fra alle lager til en kunde J, skal dekke behovet hos kunde J. Og det kan vi også skrive på den måten her, at vi nå starter med fra lager 1, 2 og 3 til en kunde J, som da ble lik enten 4, 5, 6 eller 7. Så vi starter med først 1, 4. J er lik 4. Så 2-4, og så 3-4. Og det blir da den her. 1-4, 2-4 og 3-4. Det blir da summen av det som går ut fra alle lagrene til kunde 1. Fra lager 1, 2 og 3 til kunde 1, eller node 4. Og så gjør vi det samme for kunde 2, eller node
5 da, og node 6 og 7 til slut. Så det blir det større restriksjonene der. Og så må vi også ta hensyn til at det som sendes ut fra lagrene ikke kan være overstige kapasiteten. Og da summerer vi alt som går ut fra lagrene til alle kundene til element i K fra et lager i. Skal være mindre lik kapasiteten. Og det kan vi da også skrive på en måte her, at vi nå summerer til node L plus 1, altså 4, 5, 6 og 7 blir da indeksen her. 4, 5, 6 og 7. Fra første omgang lager 1, eller node 1. Og det blir da den her. Fra 1 til 4, til 5, til 6 og til 7. Da har vi lagt den summen her. I var lik 1, og så tar vi 4, 5, 6 og 7 som indekser. Altså den restriksjonen der. Og det må være mindre lik kapasiteten. Og da må vi ha selvsagt tilsvarende for lager 2 og 3 også. Som da er angitt her for i lik 1, 2 og så til slutt 3 da i vårt tilfelle. Så det er formuleringen. Og her har vi da skrevet ut restriksjonene. Og da, hvis vi nå skriver alle disse her funksjonene våre på den måten at vi har en kolonne for hver variabel, så vil målfunksjonen vår komme på en lang linje her, totale kostnader. Så kommer, ja, her har jeg da først tatt node 1 med da den linjen her, som da blir alt som går ut fra node 1, altså lager 1. Og på kompakt form så har jeg nå ikke skrevet opp igjen navnene på variablene, jeg bare skrevet opp koeffisientene. Slik at dette blir da egentlig 1 ganger xn4, 1 ganger xn5, 1 ganger xn6 og 1 ganger xn7. Og når det ikke står fortegn foran, så er det egentlig pluss, slik at dette blir da 1x4, 1x pluss 1x5 pluss 1x6 pluss 1x7. Og det skal være mindre lik 350. Som tilsvarer den node 1, den restriksjonen der, og så videre. Så hvis vi hadde formulert LP-modellen vår på den måten at vi har variablene etter hverandre, kolonner vi sånn, så vil vi kunne formulere LP-problemet vårt i en sånn tabell som det her. Det vil vi alltid kunne gjøre. Skriv opp målfunksjonen, kostnaden som skal minimeres. Så node 1, 2, 3, som var lagrene våre, det som går ut der, skal være mindre lik kapasiteten. Og så node 4, 5, 6 og 7, som er da det som blir levert inn til lagrene, må da dekke være minst like stort som behovet. Så det var i grove trekk det vi gjorde i time 1, som da dessverre ikke kom med på opptaket. Så det vi gjorde i time 2, forrige time, var da å lage et regneark som var organisert som en direkte avskrift av det her. Da laget vi altså en kolonne for hver variabel. Så reserverte vi en linje for disse mengdene våre, som vi i utgangspunktet ikke visste størrelsen på. Så her var det egentlig tomme celler her. Så skrev vi av kostnadsfunksjonen vår. Rett og slett bare tallene som inngår i kostnadsfunksjonen. Så skrev vi av koeffisientene for node 1, som er egentlig bare et ett-tall for alle her, ser vi. Og så kopierte vi, markerte disse her og kopierte ned dit, og så kopierte vi ned dit. Så skrev vi inn koeffisientene for node 4, altså x1,4, x2,4 og x3,4. Og så markerte vi det og kopierte ned til disse neste linjene. På den måten så fikk vi raskt skrevet inn det regnearket her, som en tro kopi av LP-modellen vår. Og det regnearket bestod av kun én formel. Det var en sumproduktet av mengden her og kostnadene, som i første omgang beregnet totalkostnaden.
tar altså produktet av alle mengdene ganger med kostnadene, og så summeres det. Det er det som ligger i navnet sumprodukt. Det spesielle her var at vi låste referansen til mengde. Disse ukjente variablene våre låste vi referansen til dem, mens vi låste ikke referansen til kostnad. Og da kunne vi kopiere den formelen her. Bare sette markøren i hjørnet her og dra ned. Og dermed så fikk vi en kopi av formelen. Men i og med at vi nå hadde låst referansen til mengde, så vil den referansen til den linje 3 her forbli konstant. Mens det som i utgangspunktet var referansen til linje 4, kostnaden der, nå i linje 9 er blitt referansen til koeffisientene for node 5. Da. Slik at vi i utgangspunktet faktisk trengte bare én formel som vi kunne kopiere, hvis vi hadde skrevet inn den med smart bruk av absolutt og relative referanser. Så vi kan altså lage regnearket vårt som en tro kopi av LP-modellen. Og den neste trinn var da å gå inn på Risk Solver Platform, den fanen her, og først angi målfunksjonen, det vil si altså at vi gikk, markerte den cella der, klikte på objektet, også på plusstegnet der for å lage målfunksjonen. Så valgte vi så cellene der, gikk på variables og trykte på plus add new variables der. Så tok vi restriksjonene våre først for cell 3 lagrene, gikk på constraints og på plusstegnet for å ta add new constraints og så videre. Vi skal da vise etter det senere også. Og på den måten fikk vi da laget den modellen vår her, der vi altså skal minimere totalkostnaden. Vi skal ha O5 til O7, disse mengdene som blir da levert ut, skal være mindre lik kapasitetene, og så tilsvarende at mengdene som blir levert inn til kundene skal være større lik behovet. Og så kunne vi bare trykke på solver for å få løsninger. Vi gikk også gjennom en alternativ måte, der vi tok utgangspunkt i tabellen over dataen, sånn som den var gitt. Så kopierte vi rett og slett det her ned hit, men slettet alle kostnadene og mengdene. Og så tok vi de tomme cellene og reserverte dem som variabler, slik at vi nå definerte disse cellene her som mengdecellene. Og så laget vi en sum som beregnet hvor mye hver kunde fikk mottatt, og kopierte den formelen. Så laget vi en summa som beregnet hvor mye et laget leverte, og beregnet den summen der og kopierte den formelen ned der. Så la vi inn i solver at, ja, så beregnet vi totalkostnaden, som rett og slett var da kostnaden her per enhet ganger med mengden. Det var da en sumproduktformel der. Og i solver så skal vi da minimere den kostnaden ved å velge disse mengdene her, slik at det hver kunde mottar er minst like stort som behovet, og slik at det som blir sendt ut fra lager ikke overstiger kapasiteten. Og det la vi inn da ved hjelp av disse restriksjonene her borte. Så det er en alternativ layout. Og hvis vi har organisert dataen våre oversiktlig og fornuftig, så kan vi rett og slett bygge modellen vår rundt det her. Og dette her er nok litt lettere å lese for en utenforstående enn den modellen vi hadde i sted. Her har vi da mengdene som skal sendes. Vi får oversiktlig en liste opp hvor mye hver kunde mottar og hvor mye hvert lager leveres, så vi har totalkostnaden greit og tydelig. Men det finnes en annen måte å strukturere LP-modellen på. Så vi skal nå vise en tredje variant. Og hvis vi nå ser, ja, vi skal ta og vise til PowerPoint her. Det vi nå skal ta utgangspunkt i, at vi har én beslutningsvariabel for hver grein. Hvis vi ser på den figuren her, så vil greina nå angi variablene våre. Vi skal ha én variabel for hver grein, altså hvor mye skal sendes langs greina.
så har vi greid å tegne en sånn figur som det her, så vet vi i utgangspunktet også hva variablene våre er, for vi trenger en variabel for hver grein, hvor mye skal sendes langt en sånn grein. Så vi skal altså ha en beslutningsvariabel for hver grein, og så har vi en restriksjon for hver node. Disse 7 nodene her skal hver ha sin restriksjon. Vi har kapasitetsrestriksjonene for lagrene, og vi har behovsrestriksjonene for kundene. Og da er det en effektiv måte å organisere regnearket på. Vi rett og slett lager 2 tabeller. En tabell for greinene, eller beslutningsvariablene, og en tabell for nodene, som angir restriksjonene. Så det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å lage et regneark basert på den grafiske illustrasjonen der. Og da skal vi, som sagt, prøve å liste opp alle, en tabell for alle greinene våre. Og da skal jeg, må vi angi indeksene på disse greinene, fra og til. Og da har vi fra node 1, så går det en grein til node 4, 5, 6 og 7. Skal jeg kopiere den her nedover her sånn. Hold ned i kontrolltasten, så vil Excel nummerere dette her automatisk for oss. Så da har vi alle greinene fra node 1. Så skal vi gjøre det samme fra node 2. Da bare kopiere det her ned. Hold ned i kontrolltasten. Det var fra node 2. Og så har vi tilsvaren fra node 3. Kopiere Ctrl C og lime inn Ctrl V, for eksempel, en rask måte å gjøre det på. Sånn. Da har vi fått listet opp alle greinene. Og hvis dere husker, så brukte vi symbolet G for mengden av greiner. Dette her er en liste over mengden av greiner. 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 2, 4, 2, 5, og så videre. Så dette her er nå mengden av greiner. Så dette er den store G-en som vi brukte som symbol. Og til hver grein så har vi en kostnad. Og kostnaden var 150, hvis vi greier å lese det som står på figuren her nå. 150, 250. Nei, det var feil. Den skulle være under, så sagt. 250. 300, 275, 200, 175, 350, dere må skrike ut hvis dere ser jeg skriver feil her, 150, 250, 300, 400 og 260. Det var kostnaden. Og så skal vi da angi mengdene. De vet jo selvsagt ikke. Så dette her, disse cellene her, blir noen av de ukjente x-ene våre. X14, X15 og så videre. Og dem har vi da brukt og angitt litt spesielt. Med blå font, feit font her. Og så kan vi da beregne totalkostnaden her nede. Sumprodukt. Og da tar vi altså kostnaden. Og ganger med mengden. Sånn som det der. Dette blir nå tilsvaret totalkostnad. Høyre stille den her sånn, så er den oversiktlig. Og den totalkostnaden, det er jo målfunksjonen vår som kan minimeres, så den har jeg ofte brukt å angi med rødt, for eksempel. Dette blir en heading, så jeg kanskje pynte litt på den. Sånn, der har vi tabellen over alle nodene våre. Så skal vi ha en tabell over greinene. Nei, dette var ikke tabell over nodene, det var tabell over greinene, men nå skal vi ha en tabell over nodene. Da trenger vi
angi nodene, node 1, 2 og 3. Sånn, det var da lagrene våre. Vi kan kalle det for lager 1, og hvis jeg nå kopierer den her, så vil Excel nummerere dem, slik at det blir lager 2 og 3. Normalt så vil jeg disse lagrene her ha navn. Det kunne være lager sør, lager vest, eller hva som helst. Og så må vi ha tilsvarende noder for kundene. Og det var node 4, 5, 6 og 7. Hvis du holder nede kontrolltasten, som sagt, så vil Excel nummerere automatisk. Det var altså kundene. Og det var egentlig kunde 1, kunde 2 og så videre. Og da kan vi bruke Excel til hjelp for å få den til å nummerere automatisk her. Og for lagrene så må vi nå beregne hvor mye det som går ut. Sum ut av lager, og det må sammenlignes med det som vi har av kapasitet. Eller det som er tilbudet da. Mens for kundene så må vi beregne det som kommer sum inn, og sammenligne det med behovet. Eller etterspørsel. Så dette blir da sånne headinger. Sånn som det der. For å beregne det som nå går ut av et lager, så skal vi bruke en formel som heter sumif. Og range, det er noe, dette er sum ut, altså fra. Så da skal jeg referere til fra-kolonnen her. Men der må jeg låse den referansen til. Så da trykker jeg på F4 for å gjøre om disse relative referansene til absolutte. Da ser vi det ble dollartegn foran alt sammen, og da har vi fått absolutte referanser. Og kriteriet er at det nå er node 1, altså lager 1. Så det er celle H3. Og det som skal summeres, det er jo mengden. Og jeg låser også den referansen til mengden her. Så den formen her nå, hvis vi kikker på den formen, så vil den nå sjekke i det området her om kriteriet at det tilsvarer tallet 1. Og hver gang det er tallet 1 i fra-kolonnen her da, så vil det summeres tilsvarende tall i mengde. Og det betyr at vi får summert alt som går fra node 1. For at det står et ett-tall der. Og hvis vi nå kopierer den nedover her sånn, så vil vi for eksempel i neste linje gjøre akkurat det samme. Og i og med at de nå har låst disse referansene til disse kolonnene her, så hadde ikke de flyttet seg. De har forblitt konstant. Men jeg låste ikke referansen til kriteriet som i stedet var i H3. Nå er det blitt H4, altså tallet 2. Så det vil nå at en summifunksjon vil nå sjekke om det står tallet 2 i den range her. Og hvis det stemmer overens med kriteriet, at det er lik 2, så vil mengden summeres. Altså summeres det alt som går fra node 2. Og den neste formelen vil jo da selvsagt gjøre akkurat det samme for node 3 her. Sånn. Og for å sjekke at dette stemmer, så kan vi nå prøve noe om at vi sender for eksempel 10 fra 1 til 4 og 10 fra 1 til 5. Da ser vi at da har det gått i sum ut 20 stykk. Så tar vi fra 2 til 6, 10 stykk der. Så har det gått 10 ut der, og så har vi fra 3 til 6, 10 stykk også. Da har det gått 10 ut både fra lager 2 og 3. Den formen her skal jeg kopiere med noen små modifikasjoner ned til kundene. Vi tar Ctrl C for å kopiere den, og tar Ctrl V for å lime den inn. Men nå er det jo sum inn, det som kommer inn til nodene som vi skal ha. Og da må jeg flytte den referansen. Kan ikke det være fra kolonnen, nå må det være til kolonnen. Og det er en enkel måte å gjøre det på i Excel. Vi tar bare rett og slett musepekeren bort til den referansen her, og så
Når den blir markert sånn med en sånn firkantpil med en press, så kan vi dra den bort hit. Og da vil restriksjonen nå fungere sånn at hver gang, vi ser at kriteriet er tallet 4, hver gang det vil stå et firetall her, så vil nå mengden summeres. Altså alt som kommer inn til node 4, det vil si kunde 1 da. Og det er 10 stykk. Kunde 1 har mottatt 10 stykk. Og hvis vi kopierer den formelen her nå, så ser vi at kunde 2 har også mottatt 10 stykk, mens kunde 3 har mottatt 20 stykk. Og kunde 4 har ikke mottatt noe som helst. Disse summene her blir jo nå restriksjonene våre. Som vi hadde markert med grønt i sted, så vi kan gjøre det samme nå da. Og hvis vi ser på for eksempel den restriksjonen her, for node 4, så vil den nå summere hver gang det står tallet 4 her, altså vil den summere x1, 4, 2, 4, 3, 4, og det er det som står her. 1, 4, 2, 4 og 3, 4. Ser dere det? Den sum-if-funksjonen vil ta, når det står et tallet 4 her, 1, 4, 2, 4 og 3, 4. Og det tilsvarer akkurat det som står her. x1, 4 pluss x2, 4 pluss x3, 4. Og da vil jo selvsagt den neste ta for node 5, 6 og 7 på samme måte. Så da har vi fått tatt disse restriksjonene der for kundene, og disse restriksjonene her tilsvarer da node 1, 2 og 3, selvsagt. Hver gang det er fra node 2, for eksempel, så summerer den altså summerer x2, 5, x2, 6, x2, 7 og x2, 4, 2, 5, 2, 6 og 2, 7. Disse mengdene der vil nå bli summert. Og det er tilsvarer den summen her. Så det er viktig at dere nå innser at disse sum-if-funksjonene våre faktisk tilsvarer disse restriksjonene vi nettopp har skrevet opp her. Den her tilsvarer x2, 4, x2, 5, x2, 6 og x2, 7. Og det var den summen der. Så det er viktig at dere nå ser at disse formlene som kanskje i utgangspunktet virker litt mystiske her, at de faktisk gjør akkurat det samme som står her borte. Og den totalkostnaden, sumproduktet her, tilsvarer jo da selvsagt den her. Det eneste forskjellen er at den nå står nedover og ikke bortover. Ellers er det akkurat det samme. Så det blir da totalkostnaden, målfunksjonen som kan minimeres. Når det gjelder lagrene våre, så må vi da skrive inn dataen for kapasitetene. Lager 1 hadde en kapasitet på 350. Om man sa to andre hadde en kapasitet på 300, på så begge to. Neste var ikke ja. Ja, jeg mener at det var 300 på. Ja. 250 på den første lagren da. Ja, 250 skal være 350. Ja. Det var bra du sa. Ellers hadde vi fått problemer når vi skulle løse det. Og så var det behovet her. 150, ja. 230. Og 220. Der. Da har vi behovene. Og det som gjenstår nå, det er å angi for solver hva som er målfunksjon, hva som er variabler og hva som er restriksjoner her. Da går vi hit bort. Klikker på objective, markerer den cella der, som altså målfunksjonen vår, og trykker på plusstegnet, create objective. Ulempen er at når vi bruker den raske måten der, så vil det som default være at det er en maksimering.
Da ser du at den cellen her nå står at vi skal maksimere totalkostnaden, og det er veldig dumt. Så vi klikker på den, og får da oppe her nede, objective cellen, og så står det sense maximize. Klikker vi på den, så kan vi nå velge minimize i stedet for. Så har vi fått korrigert det. Vi skal minimere totalkostnaden her. Og det tilsvarer altså en målfunksjon som vi har skrevet opp til å begynne med i dag. Variablene, altså X14, X15 og så videre, det hadde vi reservert i disse cellene her borte. Det er viktig at vi nå innser at dette her tilsvarer variablen X14, X15, X16 og så videre. At dette her jeg skal solveren og bestemme verdier på. Og vi har altså en sånn variabel for hver grein. Så vi har laget den tabellen her nå basert på greinene. Så det er variablene. Da klikker vi på pluss her, add new variables. Og hvis vi hadde enda flere variabler, så gjorde vi det samme bare en gang til. Markerte nye variabler og trykte på add, så vil vi få lista opp enda flere. Og under constraints starter vi først med de tre lagrene i node 1, 2 og 3. Går på constraints og pluss, og får da den menyen her. Og det som går sum ut, det skal være altså mindre eller lik, og det skal være mindre eller lik disse kapasitetene her. Da har vi fått lista opp disse tre restriksjonene her, er det egentlig. For node 1, 2 og 3. Da har vi nå lista opp som en, alle tre i en gang, for å si det sånn. Og så gjør vi det samme for kundene. Det som kommer inn til kundene, går på constraints igjen og trykker på pluss. Men det skal nå være større lik. Vi må skal ha minst dekke behovet, som er der. Og det vi nå har angitt er disse restriksjonene her om at det som kommer inn skal være større eller lik etterspørselen vår, eller behovet. Så nå har vi spesifisert disse restriksjonene der. Og den raskeste måten å angi ikke-negativitetsbetingelsene, det går på engine her, og så velge assume non-negativ, og endre den til true, for da vil vi spesifisere at alle variabler som ikke i utgangspunktet har en spesifikk nedre grense, vil nå få en grense, ikke-negativitetsgrense, altså den betingelsen her at alle variablene skal være større eller lik null. Så ikke-negativitetsbetingelsene er veldig viktig at vi husker på. Så når dere skal formulere LP-problem, så sørg alltid for å avslutte med en ikke-negativitetsbetingelse. Alle variablene større eller like. Sånn som det er. Så da har vi faktisk laget regnearket vårt ferdig. Vi kan putte på en kosmetisk ting. Vi kan, bare for å illustrere, så kan vi putte på tekst her. Og da skal jeg bruke en funksjon vi look up. Vi trenger ikke dette her, men det er litt lettere å lese. Look up value, det er da nå skal jeg hente kolonnen fra C3 blir det. Nå var den dekt over av formen her, men og det skal sjekke opp i den tabellen her. Nodetabellen vår, og nå skal jeg låse den referansen, så vi trykker på F4. Og vi skal hente verdien fra kolonne nummer 2, så jeg angir 2 som siste parameter. Så den funksjonen her vil gjøre nå, den vil ta verdien i celle C3 og så se etter den tabellen her. I celle C3 så står det tallet 1 nå for at det er fra node 1. Og første gang han fyller tallet 1 i tabellen her, vertical, altså vertikalt nedover, så vil han gå i andre kolonner og hente verdien. Så det som skjer er at den VLOOKUP rett og slett slår opp i den tabellen her og henter den verdien der. Lager 1. Så resultatet av den funksjonen der vil være teksten lager 1. Så skal jeg putte på enda mer tekst. Men da bruker jeg ikke plusstegnet, for pluss det er å addere nummer. Så skal jeg addere tekst som vi bruker og tegnet. Og så skal jeg bruke hermetegn, skal ha et mellomrom, vi skal ha et strek og en pil og et nytt mellomrom for å få litt luft i det. Og så skal jeg legge på enda mer, og da bruker jeg og til, og så vi lukke opp en gang til.
Jeg kan faktisk være litt slu og kopiere den her. Ctrl C for å kopiere, og så Ctrl V for å leve inn. Men nå er det ikke C3, men nå er det D3, altså det er fra kolonna. Sånn. Og da vil dere her rett og slett bare hente teksten, eller navnet, på disse nodenumrene. Så i stedet for 1 og 4, så vil det stå lager 1 og kunde 1, som var navnet på disse nodene. Dette er jo bare ren kosmetikk, men det kan være nyttig for å få bedre oversikt. Så kopierer jeg den formelen her, så får vi da full oversikt over teksten. Så hvis vi hadde navn på alle disse nodene her, så ville vi jo fått navnene klart og tydelig. Hvor det sendes fra og hvor det kommer hen. Men som sagt, for optimeringen sin del, så har ikke dette noen betydning. Det er bare for at det skal bli lettere å lese i ettertid. Så da er vi klar for å løse et av problemet her. Trykker på pila solve her. Da vil solver forsøke å løse det. Og den fanta løsningen, akkurat samme løsningen som vi har funnet tidligere. Totalkostnaden er 158.850. Og her har vi verdiene. X14 er 150, X15 er 40, X16 er 160, og så videre. Det vil si altså fra lager 1 til kunde 1, fra lager 1 til kunde 2, og så videre nedover her. Og totalkostnaden er 158.850, sånn som så andre løsninger fant. Og vi ser at vi utnytter fullt ut kapasiteten i lager 1 og i lager 2. Det som sendes ut akkurat på grensen til det som er kapasiteten, mens lager 3, der har vi rikelig igjen. Og vi sender selvsagt bare akkurat så mye som nødvendig til hver kunde, for ellers vil jo kostnaden bli større. Så hver kunde får akkurat dekket behovet sitt, og ingenting mer, for ellers vil kostnaden bli større enn det som er minimumskostnaden vår. Så dette er da en alternativ måte å løse problemet på. Og for dere som har operasjonsanalysen fra før, så vil dere kjenne igjen at dette her er måten som vanligvis er brukt i kapittel 5 om nettverksmodeller. Da er det gjort på den måten der. Så den varianten der er, kan du si, litt mer fleksibel enn de to andre av og til. Og den er jo også rimelig oversiktlig. Den er i hvert fall lettere oversiktlig enn den første varianten, som er jo en ren avskrift av LP-modellen vår. Men det kan vi altså ha som nødløsning hvis vi ikke er kreative, for å si det sånn. Så kan vi alltid skrive regnearket vårt som en ren avskrift av LP-modellen vår. Ingen problem. Men har vi organisert dataen vår fornuftig, så kan vi altså bruke dataorganiseringen vår, datagrunnlaget, til å også bygge modellen på samme måte. Da får vi en tilsvarende oversiktlig løsning på problemet vårt. Men den varianten her er altså bygd rundt nettverksoversikten, altså over noder og greiner. Så her har vi greinene, da har vi en tabell for dem, og så har vi en tabell for disse 7 nodene. Så det er en tredje måte å strukturere på. Og da har vi strengt tatt vært gjennom det meste i kapittel 1. Det som er vist i kompendiumet, det er at vi av og til kan bruke navn her for å gjøre dette oversiktlig. For eksempel så kan vi nå kalle disse her cellene her for mengde. Da klikker jeg opp i boksen her oppe i hjørnet, og så skriver vi rett og slett inn mengde. Og da vil disse cellene her nå få navnet mengde. Jeg kan klikke på den cellen her og kalle den for totalkostnad. Og da kan vi i stedet for å referere til cellet E15, bruke navnet totalkostnad. Og her, disse her kan jeg for eksempel kalle det for sum utlager, sum, men de kan ikke bruke mellomrom i disse navnene, så vi må ha underscore, utlager for eksempel. Og så kan jeg kalle dette for kapasitetlager. Så kan jeg kalle dette for sum inn kunder, ikke mellomrom, sum
in kunder, og så kan jeg kalle dette for behovkunder. Hvis du nå går tilbake til modellen her, så ser dere at her oppe er det noen symbol. Her kan de for eksempel slette ting hvis de har skrevet feil ting og ta bort ting. Og her er det en som går på refresh. Det vil si at hvis de har gjort endringer i regnearket, så kan de klikke på den, og så vil solver da oppdatere seg. Så ser dere hva solver gjør nå. Jo, her står det at målfunksjonen er å minimere totalkostnaden. Og variablene som skal endres på, det er mengde. Og det restriksjonene er at sum inn til kunder skal være større eller lik behovet til kunder. Og sum ut lager skal være mindre eller lik kapasiteten til lagret. Og dette der er jo lett å lese og forstå. Så hvis poenget er å presentere en sånn modell oversiktlig for andre, så kan det kanskje være et poeng i å bruke variabelnavn i ettertid. Men vanligvis så har vi ikke tida til sånn luksus, så dere vil se at i de aller fleste tilfellene så har jeg ikke brukt tid på å bruke navn og sånt. Men det er altså en enkel måte vi i ettertid kan gjøre for å la dette her fremstå mer oversiktlig. Men det er jo viktig at vi vet hva disse her variablene, referansene, står for. Og da kan vi gå på formulas og use in formulas der. Kan vi ta past names, og så velger vi past list. Og da får vi en liste som rett og slett viser disse variablene her, hvis vi nå tar bort den der. Så viser det hva disse navnene står for. For vi må jo på en måte referere dette til et eller annet sted i regnearket. Vi må vite at behov kunder gjelder disse cellene der, og så videre. Så derfor er det viktig at vi dokumenterer navnene våre, og da kan vi bruke past list funksjon da under formulas og use in formula, så kan vi da gå på past names og så velge past list. Da får vi dokumentert hvilke navn vi har brukt og hvor de navnene gjelder. Slik at når vi da går inn i solver og klikker her, så vet vi at totalkostnaden, ja, det er da celle E15. Den der. Og har vi navngitt cellene våre i regnearket noenlunde fornuftige, så bør jo så navnene her si seg selv, selvsagt. At dette her er mengden, og at dette her er totalkostnaden, og sum ut for lager og så videre, kapasitetlager. Så hvis vi har brukt navnene våre fornuftige, så bør jo det lokaliseringen nærmest si seg selv. Men for å være helt presis, så bør vi altså også ta med en sånn definisjon da. Men da har vi brukt opp tida, og da har vi gjort unna kapittel 1, og da vet dere at neste gang så skal vi gjennom tre eksempler som baserer seg på det her. Så les gjennom de tre eksemplene til neste gang, slik at vi da kan bruke tida vår på å, ikke alt for mye detaljer, men vi skal bruke tida vår litt kanskje mer på formlene litt en gang til, i og med at det er formlene som er litt problematisk til å begynne med her. Da ses vi om en uke.